da følger du etter meg da. Det var det jeg skulle filme. Ja. Nå skal du med en hånd. Hæ? Nå skal du holde kamera med en hånd. Kan du stå her oppe og filme? Skal jeg stå her oppe? Jeg skal gå på nedsiden. Jeg skal gå på nedsiden da. Yeah.